Helikopter kommer, de dropper en skjerm. De tre andre løperne venter i helikopteret før de hopper ut. Løper klar. Et feilskjær, eller drifter litt for masse mot en eller andre side, da er det slutt på en måte. Mattis var den første i verden som hoppet over en fallskjermhopper. Første fyren som noen gang hoppet over en fallskjermhopper på ski. Og du skulle tro at Mattis var utrolig stoket og bare happy med det. Og så klarer han å prestere og si at nei, jeg har lyst til å hoppe over en som flyr wingsuit. Rett over folk, det er liksom det vi har gjort. Men fly under folk, det er det et hakk videre. Enten eller, enten så klarer vi det, så klarer vi det ikke, og klarer vi det ikke, så er det 1400 meter ned. For begge to, liksom. Og jeg var sikker på at jeg skulle krasje. Da gikk det opp for meg at dette her, det er jo helt sinnssykt farlig.